Er det en islending? Jeg liker, liker. Din tur. Hold meg. Hæ? Har du hold meg? Nei. Det har vært litt artig. Hvis du sier ikke var lov å spille noe sammen. Ja. Nå skal jeg hette på din. Er det en som spiller i frontleddet? Nei. Det kan være så mangt, da, for så vidt. Ja, men han er ikke det. Yes. En keeper eller forsvar? Ja. Er det en midtbanespiller? Ja. Ferdig mange, vet du. Er det keeper? Nei. Kan nok gjøre en jobb der også, men ikke primært. Er en over 30 år gammel? Ja. Ja, må få gå ned her nå da. Mange enda? Tre. Du da? Fire. Oi, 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 oi. Lyst til å gjette. Jeg har gjette. Nei, for jeg vet, du får ikke gjette på neste. Nei. Så jeg tar en til. En back. Ja. Okay. Det blir ikke enklere av det jeg sier. Og halvert der da. Har vedkommende spilt i Premier League? Du har en to, eller? Ja. Ja. Der er jeg også. Må jo gjette. Gjette... At du har tatt deg selv, da? Ja, det har jeg, vet du. Oh, yes. Og du har Per, eller?